Hva skal til for å få et godt maleri? Det er jo ofte en god idé. Godt håndverk er viktig for å få til et godt maleri. Og at du bruker god tid på det. Som er så viktig med å jobbe med fysisk modell, at du gjenspeiler jo mennesket. Jeg føyer meg jo litt etter personen, hvordan den er. Det er jo ikke bare mine ideer jeg putter på. Modellen er jo like mye hva modellen blir meg, da.